Hello, hello. Velkommen once again. I dag kjører vi på med ny lynsjakk-turnering, sånn som vi har hver onsdag fra 7 til 9. Ser at det noen gode spillere med i dag. Joakim har formeldt seg på. Jeg ser jeg ligger på andre plass enn så lenge på forhåndsrangeringen, så får vi se om jeg klarer å hente denne gangen. Forrige onsdag var det litt... kom jeg på en tredje plass. Etter å ha blitt slått så vidt på mållinja fra en annen plass. Johan Sebastian derimot var bare alt for sterk. Vi får se om han dukker opp i dag. Alright, mindre enn ett minutt igjen. Skal vi se. Asbjørn, ja. Vet du om lydene på her? Bare brikkene? På brikkene? Det vet jeg ikke. Når jeg flytter liksom. Det skal ikke være veldig høyt, i hvert fall. Ok. Det er så fyrt, jeg skulle. Ja, jeg så bare det stod muta, men da er det sikkert greit. Ja. Right. Du pleier jo å ha nedtelling når det 10 sekunder igjen. Se om den dukker opp. I dag skal vi prøve oss på klassisk offerspill. Alright. 6, 5. 4, 3, 2, 1, let's go. Alright, Joakim. Han sitter rett borte i sofaen her, så vi klarer å slå han i dag. Kjører dette klassiske greiene her. Jeg har enda ikke helt funnet ut hva jeg skal gjøre mot det. Jeg tror jeg må ta en titt. Den her prøvde jeg forrige gang. Den synes jeg gikk ganske bra. Poenget er at han ønsker ofte å spille løperen til C5 og hindre at jeg tar kort og KD, så da tenker jeg bare at jeg setter løperen der først for å hindre at han får lov til det. Skal vi se uten brikkene, tenker jeg. Sist gang så spilte han D5 her, og det er sikkert ikke dumt. Løper du etter løper C4. Dette er en liten forbedring, så hvis han spiller D5, så kan jeg gå på med E5 typisk. Tror jeg den skal heller være hit. Ønsker jeg heller at han skal tvinge han til å spille D6 i stedet for D5. Tenker at det er nok greit for meg i alle fall. Skal vi se, den er ikke dum. Jeg ønsker egentlig å beholde denne. Ikke bytte han mot springeren. Hvis jeg går hit, så går han D6, så jeg tror bare jeg back off, og så skal jeg prøve meg på den, og så flytte løperen vekk, og så tar rokade. Ok, der kom D5, da tenker jeg sånn, kan han ha noen sånne triks av og til å prøve å åpne opp, not sure. Okay. Så skal jeg si go home. Kan man kan slå der og gå fram? Litt usikker. Turte ikke det. Ok. Prøv meg på dette her, tror jeg. Opp hit, og så skal jeg... Da tar rokade, og så blir det noe groms inn i sentrum her. Men satser på at det skal gå greit. Nå sitter for så vidt Joakim og hører på alt jeg sier, så føler jeg gir han bittelitt innsikt i hva jeg tenker på i hvert fall, men la gå. Han skal høre til å slå meg vanligvis uansett, så om han får noen dårlige tips fra meg, burde ikke ha stor betydning. Dit, ja. Ok. Kan sette han der, eller jeg kan slå. Kunne jo gått opp her, men jeg synes ikke det virker helt logisk. Jeg må ta det her. Tror jeg spiller denne, legger press på den. Jeg innser også at dette F5-feltet er ganske viktig. Så han ønsker, ja, ikke sant, og setter han en bonde der i tillegg. Ja vel, den slår jeg, en passant, nei det har jeg ikke lov til.
Den kom fra F6. Skulle ønske jeg kunne slått en passant. Det hadde vært en godt trekk. Skal vi se. Han her må forbedres litt. Så spørsmålet er, går sånn sånn eller sånn sånn? Hvis det går hit, så går han fort fram. Tror jeg går for dette her, eller? Tror jeg gjemmer den der, bare sånn. Han ikke har noen sjakker her på sikt. Ok. Greit, greit, greit. Er det for aggressivt, antageligvis? Kom antageligvis C5, ja. Og lag det i et felt der for å springe den. Skal gjerne hatt en hest der. Det får ikke stemme det første. Jeg bare spiller den frem sånn at den ikke truer, så jeg kan frigjøre tårnet. Blokkerer den her. Får den nok smart i. Den der henger jo, tror jeg må dekke. Vanskelig å finne planer, som er gode i hvert fall. Tiden begynner å skrante. Jeg får kongen ut av denne her. Diagonalen er kanskje smart. Kan jeg gjøre noe sånt? Jeg tror jeg må prøve meg på noe. Prøve å bryte gjennom på en eller annen måte. Det der går nok ikke. Kanskje sånn. Ser litt også på slag der av og til. CJ the Viking sier Håla. Da sier jeg også Håla. Eller Åla, eller hvordan man skal uttale det. Åla er det kanskje. Ålø. Ålø, ja. Til den her står den fint, dekker litt her. Kanskje fortsetter med dette her, tvilsomt. Oi, sånn. Den hadde jeg oversett. Det er skummelt da. Gå her da. Man skal nå spille den frem, så da setter jeg noe i veien. Blokkerer bonden. Ok, så hvis jeg slår, så får han rettet ut dobbeltbonden sin. Det var ikke så gira på. Ok. Prøv noen billige triks. Triks er nok dårlig her. Kommer nok den. Fryktelig dårlig tid. Legger inn den så han ikke kan spille den akkurat nå. Legger litt press på den. Det er ganske interessant det der. Fortsatt nok så uklart, vil jeg si, selv om man har sikkert en liten edge. Ok. Det tror jeg var bra for oss. Da går jeg. Ta en sjakk. Kan være matt. Det her ser ganske strong ut. Men er det godt nok? Det spørs. Det spørs. Da går vi YOLO. Liksom prøver å få til et eller annet, somehow. Usikker om dette måten gjør det på, men den som intet våger.
Ok. Det er nok ikke godt nok, men gjør et forsøk. Da ene tårnet i hvert fall. Gjør det vanskeligere for meg. Dette er bare tapt. Ja, greit. Bra spilt. Det var ikke langt ifra, synes jeg, men... Det var nok rundt... Jeg spilte E6 og dame F6, så jeg måtte finne noe litt bedre. Jeg er usikker på hva det skal ha vært. Da tar en pause og snigen. Nekter å møte oss igjen. Skal vi se, opp i 19 spillere. Bra. Alright, Audiman. Da tar vi en berserker. Prøver å slå han. Spiller jeg en Kong Gambit. Kjent våpen fra min sida. Selv om det ikke er veldig bra. Nå er jeg på Berserk også, så da må jeg spille litt raskere. Det er sjelden fra Jon Christians kant. Det er sjelden fra meg, ja. Men av og til så må det bli gjort. Prøve å komme litt tilbake inn i turneringen, sånn at jeg har en sjanse på en god plassering. Da har jeg et lite triks her. En gaffel. Så når jeg tar den, så tar jeg her, og deretter løperen. Vinner jeg i hvert fall en bonde, og gjør at han mister rokaden. Jeg får jo først en løper. Men dette skal være en ganske komfortabel stilling. Spesielt siden dronningen enda er på brettet, sånn at jeg kan faktisk få til noe angrep. Eida gikk jeg faktisk i glipp av matt i 1. My mistake. Jeg kunne bare spilt dama E6 i sted i stedet for å kjøre. Litt sånn som kan være enkelt å misse innimellom, for det er så uvant matt egentlig. Skal vi se. Hvis jeg går hit, så tror jeg setter matt der, og den er ikke så enkelt å forhindre. Jeg kan bare spille dronningen eller en plass, for eksempel, men følger opp med løperen. Her er det eneste jeg nesten kan gjøre for å dekke på E6. Så jeg går med tårnet, så henger det på F8. Ja, da er det en grei. Fikk min 3 poeng i hvert fall. Hadde jeg ikke berserket, så hadde jeg fått 2 poeng. Berserket får jeg 1 ekstra. CJ The Viking gir meg en lull. Det var sikkert for Hola-uttalelsen. Det var en klassisk historie fra NTG, Norges toppidrettsgymnas, der de har sjakklinja. Det ble brukt mye Hola, eller Åla, som hallo når man skrev. Nå kommer jeg til å sette Espen Haugstad med den klassiske Kefer sier alle Hola. Siden en gang så har det vært Hola. Ok, jeg spiller en Kao Kann her. Det er sånn C6 og D5. Espen Haugstad, oh yes, PogChamp, very much. Skal vi se, hva gjør jeg med dette her da? Kan ta den, tar den igjen med springeren. Det ser kanskje litt svagt ut. Jeg kan gå hit og ta den. Men det er et problem. Kan jeg gå frem? Jeg lurer på om jeg gjør det.
Kan jeg heller pushe den bonden og prøve å angripe på dronningfløyen? Ofte er det sånn at den veien bondeskjeden går, er den veien man vil angripe, så nå beveger min seg mot høyre, eller mot dronningfløyen. Synes jeg er kjekt å legge en H6, hindre at et eller annet går her, eller hvis han spiller springer H4, så har jeg et felt på H7, så jeg kan gjemme meg på. Greit. Flytter den ned hit. Det er egentlig bare for å gi plass til F5 for å springe den. Så nå kan jeg gå og springe her E7, og så opp til F5. Jeg har lyst til å få ut disse brikkene her, og den løpende gjør en god jobb på H7 nedover linja. Dekker også alle disse feltene her, som bøndene truer i tillegg, så gjør at jeg har ganske god kontroll på de feltene. Det har vært litt rart trekk, han har nok lyst til å spille fram, men jeg tenker litt på sånne ting. Rett og slett truer på C2, og så må han nok gå til C1. Men er det vits? Ja, hvorfor ikke? Jeg har nok fortsatt, selv om han går der, så har han nok like lyst. Ok, han gikk springer E1, ja. Det var nok bedre. Ok, jeg må få ut brikker. Den, ja, da tror han springer D6. Går bare til F5, dekker litt her og åpner opp for løperen. Ok, greit. Da må vi nesten gå tilbake igjen. Tror jeg akkurat nå å slå på D4. Ok. Det der så ut som et litt suspekt trekk. Så jeg først får vekk den. For den tror den må til A3. Yes. Så tar jeg her. Burde være greit. Han går frem, men da tar jeg først på E2 med sjakk. Så, ja, henger det på A3. Må jeg ta den? Strengt tatt ikke. Jeg kan også faktisk slå på E5 hvis jeg ønsker. Mange gode trekk her. Det er ofte vanskelig når man har mange gode alternativer. Hvordan finner du denne turneringen på LeChess? Hvis du bare går inn på offerspill.com, så ser du den her, LeChess lynsjakk-turnering, og så trykker du inn, så kommer du direkte til turneringen. Ja, hvis feil dato, da bommer bare med en måned. Bommer med en måned, ja. 2. september, ja. Men det er jo ikke en turnering som er satt på at folk er klart å tenke seg frem til det. Ja. Bra. Bare hyggelig, Robin Chart. Skal vi se, den setter han rett i slag, og det er fordi han truer springeren min i tillegg. Men jeg kan slå her med sjakk først, deretter ta den. Så det var nok en liten bok fra Lawrence. Jipp. Det innrømte han selv. Og ga opp. Over til neste motstander. Oi, Krostad kom seg på første plass. Med 2 seiere. Vi hadde en liten smell i starten mot Joakim. Mot Joakim Benilsen. Han er en skikkelig tøff motstander. Skal vi se. Så er det også et sånn featured parti her som er det høyeste rated partiet som regel. Alright, nå møter vi Cross der. Vi prøver å passe på å vinne. Jeg prøver å spille en Morgambit. Den ble avslått. Greit. Da blir det et litt annet system her. Nå har jeg ikke gitt opp en bonde, sånn som jeg pleier. Og han spiller ja, litt sånn klassisk siciliansk setup, vil jeg kalle det.
Jeg prøver her å bare ta sentrum egentlig med bøndene og med backing av løpere og springere. Sånn som dette her. Så satser jeg på sikt og ja, egentlig presser han ned. CJ the Viking er en tøff motstander. Ja, er det deg jeg spiller mot akkurat nå? Ofte så synes jeg at sånne stillinger som svart er litt vanskelig å spille. Og det er egentlig fordi at hvit har veldig mye, eller har terrengfordel som man kaller det. Så jeg har mye mer plass å bevege meg på, mens svart står litt sånn innesperr eller krampaktig omtrent. Det hadde jeg et bedre trekk faktisk. Jeg kunne spilt B4. Ja, han innså det han også. B4, altså B5. Først trua den, og så en gaffel. Den gikk glipp av. Jeg spiller det likevel, tror jeg. Hæ? Nå står det bare i slag. Ok. Den står bare i slag, den. Springeren kunne du bare tatt, hallo. Ah, ja. Litt misser man av og til også. CJ the Viking, lull nei. Lert ikke sjakk før i november. Ah, ja. Hyggelig du ser på uansett. Går an å bli fort god i sjakk faktisk, hvis man spiller, men det krever litt repetisjon, for å si det sånn. Ja, hva kan han gjøre her da? Kan jeg sette løperen hit og spille? F5 er litt vondt å gjøre, for jeg har på en måte lyst til å åpne opp for tårnet, for å angripe ned her. Men samtidig så gir jeg han det gode feltet der på E5, som bonden står og dekker hele tiden. Så det er litt sånn trade-off, egentlig. Skal vi se. Den løperen der er jo fryktelig gode. Så hvis jeg klarer å butte den med den, så er jeg happy med det. Så må jeg prøve meg en gang. Jeg bare butte litt. Han tar der, jeg tar der. Og så prøver jeg å få vekk den løperen. Butte den mot min. Nå står på en måte den ned og truer hele den linja her, som er ganske god. Hei, han ønsker ikke å bytte. Det var nok fornuftig. Tror han løperen. Jeg skal nok ikke bytte her, for jeg ser at den bonden der blir ganske svag hvis den bare blir stående. Så jeg går tilbake igjen. Hvis han tar og jeg tar, så tror jeg direkte å slå inn på D6. Jeg kan nok gå inn hit. Det gjorde han også. Skal vi se. Han går her, da går tårnet dit. Jeg tror jeg går her og sier at hvis du har lyst til å gi meg løperparet, så sier jeg takk for det. Spørsmålet er hva jeg slår med, om det er med e-bond, c-bond eller dronninger. Jeg lurer på om det faktisk er dronninger, fordi da har jeg åpen linja direkte mot denne d6-bonden, så kan jeg sette tårn bak i tillegg og legge press. Nå spørs det selvfølgelig om man tar i det hele tatt, men hvis han ikke tar, så står denne her springeren og er ganske dominerende midt på brettet. Så det er jeg fornøyd med. Skal vi se. Hva er gode trekk her da? Løperen der vil jeg nok heller ha stående på D4, tror jeg. Sikkert det var en god plan egentlig. Hadde han to på den, så da bare tok jeg og dekket den. Løper han hit. Den kan potensielt bli god nedover den linjen etter hvert. Av og til så har jeg noen som planer med å spille C5 for eksempel. Så nå kan han true på E4.
Kan de bare spille sånn? Kanskje litt risky, men jeg prøver meg. Bane dit. Jeg har egentlig ikke lyst til å bytte. Han har en liten trussel nå med løper H6. Det var kanskje ikke helt optimalt dette her. Ah, ja. Jeg ser en gaffel. Den henger i tillegg. Kunne gått hit, men da kommer han bare hele veien over. Har jeg lyst til å bytte? Tror det går greit. Må jeg passe meg litt på tida her også. Tror jeg så vidt en gaffel her nå. Så om han slår, så tar jeg den først. Men han kommer til å stå igjen med løperparet, som kommer til å være ganske sterkt. Ok, han også har en gaffel, dessverre. Hvis han tar den, så tar jeg her. Det burde være bra for meg. True her og her. Ny gaffel, faktisk. Nå kommer nok den løperen her endelig til å komme med i spillet snart. Etter jeg tar her på F7. Han må nesten flytte løperen nå. Så kommer konge G8, så spiller jeg C5 og åpner opp og beskytter på F7. Samtidig som jeg da truen avdekker sjakk ned mot kongen. Ok, så han flytter dit i stedet for. Det var sikkert ikke dumt. Skal vi se. Hvis jeg gjør den likevel, funker det? Dumt av meg å tenke så mye her. Jeg tror bare jeg spiller enkelt. Dekker den. Får løperen ut av trøbbel. Kan ta en sjakk, eller gå dit. Da tar jeg ny gaffel. Så den må han nesten ta. Ja, det ga han opp. Alright, da er vi back in the lead. Så vidt. Rex har i mellomtiden kommet seg opp. Asbjørn ligger også bare 3 poeng bak, så det er ett parti. Jeg har bare spørt 2 partier. Oppi 4, jeg. Du fant ut av det, Robin Schaar. Håper jeg. Good. Er det noen av dere i chatten som spiller også i dag, eller er det bare ser dere bare på? Heif, neste motstander. Lykke til. E3. Litt slappt. Spiller E5. Ok. Ja da. Jeg planter en bonde her. Det er nok ikke helt sunt dette her, men jeg gjør et forsøk. Jeg har lyst til å spille D5 og prøve å få et godt sentrum her. Skal vi se. Fint. Tror han å slå det her. Så når jeg tar det her, så tar han bare tilbake igjen. Dame E7, så dekker jeg på B4, så hvis han slår, så kan jeg bare ta tilbake den med springeren. Hvis jeg backer, så kommer samme problem igjen. Så jeg må nok fort ned hit, tror jeg. Det var nok litt for ambisiøst denne åpningen her. Jeg må nesten bare akseptere det. Hvis han går til G3... Nei, det går greit for så vidt. Jeg kan bare la det stå. Nå kommer jeg ikke til å få en D5 med... Eller at den blir stående der. Nå kommer han til å ta en passang. Jep. Da er det mange trekk med løperen her. Det er ikke så bra egentlig, men... Det går greit. Alright, så jeg går hit. Setter en binding på den springeren. Tenker jeg at hvis han spiller H3, så kan jeg gå inn her. Få en bonde litt langt inn i kongestillingen hans. Kan være irriterende, spesielt hvis han bytter vekk den løperen, så blir kongen litt svagere. Så
Jeg tenker slag, slag, springer F4. Ok. Legger litt press her. Tror ikke det er så farlig. Bare utvikle en brikke til. Prøve å få med disse brikkene før det blir for sent. Den kan enten gå her og der, eller opp hit. Eventuelt, hvis han slår på F3, så kan kanskje den i noen tilfeller hoppe inn her, og så springer han følge på. Ok, så han gikk opp der. Da tenker jeg bare å si go back to where you came from. Ingen andre felter der han kan bevege seg. Nå tror jeg bytter. Så har jeg egentlig lyst til å spille her opp med F5, men akkurat nå så henger det på E4. Så jeg må nesten dekke først. Kan bli litt kongetrøbbel for meg også her fort, men hvis han åpner opp med H4 for eksempel. Jeg har lyst til å dekke dette feltet på F4. I hvert fall enn så lenge for å springe han, for der står han fryktelig godt. Så hvis han spiller H4, spiller jeg bare H6. Det skjedde faktisk. Men nå er poenget at for H-linje her. Klarer nok ikke å gjøre så mye med den med en eneste gang. Men det kan være litt skummelt på sikt. Spiller bare kong G7. Rett og slett for å kunne gå med mitt eget tårn til H-linja. Og utfordre han sin tårn hvis han skal... Ja, spiller for eksempel tårn over 2 for å doble. Det gjorde han jo faktisk også. Ok. Da lurer jeg på om jeg får med springeren mine. Nå tror jeg den henger, men hvis han slår inn her, så... Slår jeg bare på 2, så den må nesten dekke først, og så kan jeg følge opp enten med den eller med F5. Kan være F5 faktisk bedre. Dekke den, og med potensielle trusler av å spille F4 og F3 og så videre. Ok. Ja, kjør på. Helt sikkert. True tårn H7. Så jeg tror jeg må spille hit og si greit. Hvis du har lyst til å bytte av alle begge tårnene, så får jeg bare akseptere det. Det greia er at hvis han bytter av alle tårnene, slag, tårn slår, kongen slår, så har jeg noe sånn dronning H7 til H2 til slutt. Nå tenker han sikkert at hvis jeg tar, han tar, så følger han på med dronninger til H1. Jeg har lyst til å spille den dit, men akkurat nå så henger det på G5, og kongen kan ikke bevege seg, for da henger det på H8. Lite spørsmål hva jeg skal gjøre her. Dronning F6. Kanskje gå til G6 og legge mer press på den. Eventuelt bevege vekk kongen, og så dekke dronningen fortsatt tårnet. Pause jeg bare. Ha en farlig linje nedover her. Der må jeg gå og sette løperen for å kunne byttes mot den hvis han går til C3. Greit. Greit. Med den andre hesten. Kanskje det er noen greier her eller her. Ok.
hit. Det är för dålig tid. Hurry up. Nu ser du att det är väldigt bra. Jag har dronningar och så står och däcker tornet. Kan ni ta tillbaka en sån? Okej, detta ska nog inte vara gott nog. Ja, det var faktiskt lite irriterande. Ska hit, tror lite den. Den har väl ingen goda schackar, så vitt jag kan se. Her. Sjakk der. Det er jo fryktelig nært matt. Tror den og den. Fortsatt ingen gode sjakker for hvit. Dette er matt. Veldig bra. Ah, du lurer fortsatt på spørsmål, ja. Det er ikke mulig å spille turneringen hvis du ikke er offerspillmedlem, nei. Men det kan du enkelt bli på vår nettside, hvis du har lyst til det. Hvis du ikke har vært medlem tidligere i Norges Sjakkforbund, så koster det 143 kroner ut året, så det er ingen stor kostnad forbundet med det. Da får du tilgang på turneringen nå på nett, klubblokalene der vi har spillkvelder hver tirsdag og litt andre greier i tillegg, så turneringer og seriesjakk, så det er bare å melde seg inn. Du finner linken på det på nettsiden også, for så vidt under innmelding. Dette er en ganske normal åpning, han spiller litt slappt. Ofte så ønsker man å ha den C-bonden på C4 for å ha et press inn imot sentrum. Bytte litt forløpig. Har jeg berserker i tillegg, så da må jeg prøve å vinne kjapt. Han rokerte langt, det synes jeg var bra for meg. Nå har jeg plutselig noe angriper. Kan bare pushe på bønnen og åpne opp for tårnet. Okej. Jag får fortsätta den planen där. Kan säkert gå in här, men jag ser på en måte ingen konkreta trusler som man får, så då tänker jag att det bara är att pejsa på. Sånt som detta här. Kan ta en sjakk der, men den er ikke så god akkurat nå. Den oppnår på en måte ikke så mye som jeg ønsker, eller jeg ønsker å få mer ut av det når jeg først gjør det. Så jeg tenker jeg kan prøve å få springeren med inn her og i angrebet. Da hadde jeg den også for så vidt. Jeg tror jeg legger den inn nå. Potensielt en gaffel her. Skal jeg prøve å få med dronninger i tillegg. Du merkte han prøver å angripe kongen min, men kongen min står enda relativt trygt i sentrum. True med den, men ikke så mye mer. Spørsmål hvordan vi kommer videre. Tror jeg tar med dronninger. Kan gå opp hit og true den videre. Kongen litt offside, enn så lenge. Tenk å prøve å spille H5. For å låse. Deretter hvis det blir låst, så kan jeg vurdere å rokere. Ok, jeg spiller G5. Greit. Nei, jeg må få opp tempo her. Jeg har faktisk berserker. Så kan jeg ikke bare sitte og skravle dessverre. Kjører på, greit, det
ble ikke veldig vakkert. Det ble egentlig ganske stygt. Tror jeg har rota ganske mye. Uff. Ok. Fortsatt 10 er mitt største problem nå. Full kons. Stand dronninga si. Bra for meg. Speed up. Får en her og så, eller et eller annet i den duren, så kan jeg begynne å angripe. Kan veldig fort bli matt, men det må bli fort. Trykk inn og slå den. Hvis han spiller tårn F1, så er jeg tårn A1. Truen og matt. Hvis han går dit, så har jeg springer der. Hvis han går dit, så har jeg dronning G3. Jeg skal komme tilbake igjen til spørsmålet litt etterpå nå. Jeg må bare prøve å unngå å ta meg på tid her først. Han har den veldig merket. Det var litt irriterende. Den tar jeg bare. Og den tar jeg. Uff, nei, nå har jeg dårlig tid her. Den kan jeg spille uansett. Yes, all good, ok. Beklager hvis det blir mange dumme spørsmål. Jeg er medlem i Norges Sjakkforbund. Hvor mye koster det å være med i OSK? Jeg skal se om jeg finner noe på nettsiden. Hvis du allerede er medlem i Norges Sjakkforbund i en annen klubb, så kan du gratis melde overgang. Det enkleste er egentlig bare å sende en mail til lederen i klubben og si at du ønsker å melde overgang til å få spille sjakklubb, og så, ja, det tar vel en måneds tid, tror jeg, på grunn av overgangsvinduet for å komme over, men det kan du altså gjøre kostnadsfritt. Lol, it was mate instead of taking the rook, same way as you thought earlier. No, it wasn't mate, because my knight was pinned to the king. So if he went king h1, I didn't have knight h3. Knight g3, I mean. Du låter veldig svenskt. Ja, jeg er jättesvenskt. Tycker du inte det? Ja. Yep, missed the pin. I saw it quickly enough, luckily. Ok, så dette her er noe sånn pinnsvin oppsett eller noe. Hva er det man gjør mot det da? Det ble litt mange språk her. Jeg beklager hvis noen blir språkforvirret. Polar og svensk. Ja. Ok, dette ble ikke veldig vakkert, men hvis jeg får... Ja, Rune er 67 følte. Alright, ny følger, veldig bra. Klepes. Jeg har litt lyst til å spille den.
sikkert ikke bra, men laget. Her må vi offre litt. Det er norsk som gjelder, stort sett. Greia litt her er at hvis han tar, så sier jeg bare greit. Jeg tar tilbake en, og så får han en veldig ja, potensielt svag kongestilling i hvert fall, for det er G-bonden er vekke, så jeg har gett en linje å prøve å angrepe kongen på. Jeg tenker det er sikkert godt nok. Jeg satser på det i hvert fall. Så spørsmålet, vil jeg låse her, eller vil jeg la det stå? Jeg vil la det stå. Springeren står veldig godt foran bonden. Ingenting, eller ingen bønder som kan true han. Kan få dronning å øve her til G3 for eksempel, og spille springer H5, prøve å sette matt på G7. Springer der, det virker fornuftig. Skal vi se. Dronning hit likevel. Kan jeg vurdere om jeg går til H4 eller til G3? Nå må jeg i hvert fall gjøre en av de. La oss si jeg går her. Legger litt press på den. Det blir litt sånn indirekte, men ja. Greit. Opp hit. Truer rett og slett på en gaffel akkurat nå. Kan true litt på H7 også på sikt. Så jeg tenker sånn dronning H3 for eksempel, og så legger press på den. Og så, før det blir for sent, så vil jeg ha med det andre tårnet. Så da spiller jeg løpet av D2, dekker på E1, så jeg kan få med denne her. Truen og dronninga, den er jo stående veldig trangt. Det er jeg ikke lei meg for. Så nå er det nesten litt taktikk mode aktivert. Står nok fryktelig godt her. Skal vi se. Det kan av og til funke å gjøre noe i denne duren. Ok, nå kan jeg ta der. Der til å ta den med gaffel. Jeg vinner bare bonde vel å merke direkte. Er det nok? Tvilsomt. Jeg kan ta der med en gang også. Så slipper jeg å bytte dronning. Det tror jeg gjør. Ok, nå tror han matt på meg, så jeg må passe meg. Jeg kan enten gå til H3, eller jeg kan bytte. Nei, la oss ta et bytte da. Så tenker jeg, greit, la oss låse. Så jeg får den fram der. Så har jeg et veldig godt felt på C3 til løperen min. Men han har et veldig godt felt der ute springeren sin. Det er veldig sant. Jeg har litt lyst til å slå han. Men jeg tror ikke det er bra. La oss gjøre det. Jeg får en veldig god løper nå. Satt seg litt hardt på den egentlig, men han har på en måte ikke fått ut brikkene sine enda. Disse her to står og er arbeidsløse enn så lenge. Det er litt det jeg satser på. Ok, så jeg tror jeg bare vil beholde den. Sier at jeg har ikke lyst til å ta den direkte. Kan nå gå hit. Ok, da gjør jeg dette. Kan jeg i tillegg legge press med springeren enten til H5 eller E6. Og så tror han står bedre her, litt mer aktivt. Tror jeg bare tar den direkte. Og hvis han spiller tårn her, så kan jeg først ta med springeren. Hvis han tar med tårnet, så har jeg matt i bånd. Good, det er... Gikk han ikke på. Skal vi se hva er best her da. Ta den. Når han tar der, så truer han samtidig tårnet mitt. Så det er litt trouble egentlig.
Så bønnen her blir veldig sterke. Hva skal vi hit da? Bare dekke opp sånn at jeg kan ta tilbake med tårnet. Kan gå fram, da går jeg bare dit. Jeg er litt usikker på om jeg står, står veldig godt her, altså. Det er jeg ikke så sikker på. Oi, der hadde han... Ah ja, gaffel. Den henger vel å merke, men han må nesten passe seg først. Jeg går vel her. Begynner jo for dårlig tid, nok en gang. Spiller for tregt. Så nå har jeg egentlig ja, lyst til å bytte en del. Jeg kanskje ikke vil bytte den bonden der. Det burde jeg antageligvis ikke gjort. Men, la gå. Jeg får to bønder, han får en bonde. Han får to fribønder, men jeg har springeren over. Det burde være godt nok. Jeg har også avskåret kongen hans, så det er ganske bra for meg. Aktiv konge er alltid greit. Jeg bare pusher litt bønder her. Så jeg får inn i golden, så det er mer enn godt nok. Oi, sånn. Det røyger den bonden, ja. Det var ikke helt med i beregningen. Men ok. Jeg begynte å få ganske god konge her. Jeg kan bare gå bak den først. Opp hit. Nå må jeg bare ikke miste den bonden der. Hvis jeg mister den, så er vel stillingen strengt tatt remi. Men så lenge jeg har en bonde ekstra og en springer, altså hvis vi bytter tårn, så er det vonde. Jeg tror jeg tar den. Kan ikke gå frem, da tar jeg den likevel. Ja. Greit. Fortsett i ledelsen, men et par bak her som jakter ganske nært. Rixis har mistet winning streaken sin, så det er bra for oss. Da får han ikke dobbelt poeng når han vinner. Kosta også ligger med 15 poeng. Spilt ett mindre parti. Der vant han vel? Nei, det er han som spiller på toppen her. Han vinner tårn i hvert fall, så det ser veldig bra ut. Eller har hvit gitt opp? Kan jeg se om hvit har gitt opp i det der featured-partiet? Om er det et parti nå? Og så vet du ikke om han har gitt opp? Ja. Jeg lurte på den stillingen der, om jeg kan se om den er oppgitt eller ikke. Nei, da tror du må inn. Da ser ikke jeg hele skjermen, men han har et tårn på A1. Da har du kontrollklikk, så får du en ny tab. Ja, den går. Ja, nettopp. Alright, Costa, let's go. Jeg spiller Budapest Gambit, som er en litt snodig gambit, som dere ser. Men jeg synes han er ganske underholdende. Det er litt sånn, du offrer en bonde tidlig, men får litt utvikling og egentlig interessant spill. Litt sånn taktisk og løs stilling egentlig, der det er sjanser for begge parter. Nå tror jeg egentlig bare å ta tilbake den bonden, og hvis han går hit, så går jeg med springeren til C6 og legger noen gang trykk på den. Kan alltid gå frem. Ok. H4. Kan spille H6. Er det nødvendig? Ønsker ikke å ta. Da tar jeg meg en gang. Tar bare med løperen og truer dronninga. Jeg kan bare ta den, og så ta tilbake med dama. Ja. Tror det er greit nok. Jeg tror det er greit nok. Heldigvis så har han ikke etter slag
F4 med gaffel, fordi det henger en løper på G3 og med sjakk. Så her kan vurdere å gå frem også. Jeg har ikke så stor tro på det. Det beste er nok bare å ta springer F3 antagelig, eller ta kan prøve seg på løper H4 også, men da har damer med masse steder å gå, så da tror jeg det går fint. Kan slå. Kan også vurdere å springe H3 for å true dronninger. Det er litt sånn, ja, ofte litt risky å gå ut med dronninger tidlig. Det der var ikke et dumt trekk, tror jeg. Det henger en bonde her. Jeg så grådig. Plutselig har han sånne greier. Har litt lyst til å spille den for å hindre springer D5. Han har også springer E4. La oss prøve. Løperen der kan kanskje få til et eller annet. Hvis han spiller springer D5, hva gjør jeg da? Tingen er at han truer en gaffel på kongen og tårnet. Så jeg kan spille ut springeren hit for dekka. Jeg kan rokere. Ja, det her er litt risky, siden det er åpen H-linja, så det man ofte gjør er å gå ut med dronninger typisk til D3. Da kan han true den og ned på H7 samtidig. Så det er litt skummelt det også. Vent og se hva han finner på. Bruker veldig mye tid i hvert fall. Det er bra for oss. Bra for meg, kanskje, mest. Litt for dere også, hvis dere ønsker deg å se meg vinne. Ok, springer F3, tru dronninger. Da går jeg hit. Sier at nå tror jeg bare å ta den, eller å ta på B2, kanskje mest. Når jeg tar på B2, så har den springeren ingen beskyttelse, og jeg truer dronninger samtidig. Hva skal jeg gjøre her da? Ja. Dette gadde han ikke mer. Greit. Takk for partiet. Det var nok mer spill der, for å si det sånn, men ja, det bare 12-13 sekunder igjen. Da forstår jeg godt at det er vanskelig å komme seg ut av en sånn stilling, men jeg vil jo generelt ikke anbefale å gi opp så tidlig, samme hvem motstanderen er. Haugerock har kommet seg på plass. Godt. Alright. Da har vi en fransk. Jeg spiller en ny gambit. Det kalles for vingambit. Dere har kanskje sett det før. Jeg liker godt mine gambiter. Prøver å holde meg til det. Offre et par bønner for å få god kontroll over sentrum, hovedsakelig. Ja, hva var det som skjedde her sist gang? Han gikk A2, var det ikke det? Kanskje jeg skal gi litt mer respekt denne gangen. Så jeg går hit nå, han går frem. Jeg tror jeg kan bare ta denne. Så er poenget at når han tar, så går jeg med dronning B3, og så er løperen bonde til dronninga, så jeg tar den etterpå.
ser i hvert fall ingen direkte måte han kan true på, eller... Jeg vet ikke om det er en trussel, men jeg kan nå flytte vekk springeren også, og gjøre en avdekker på dronningen. Det kan være ubehagelig. Men han har jo masse felter å gå til, D8 for eksempel, men jeg får veldig mye forsprang i utvikling her. Ja. Ta den bare tilbake. Løper D3, der står den fint, og truer nedover her. Får med tårna i de to åpne linjene her. Det er greit. Ok, ok, ok. La oss sette de A-linjer i stedet for da. Da kan han kanskje spille A5. Greit. Tror litt på H7. Jeg vet ikke om det er egentlig en veldig farlig trussel, men hvis jeg får den bonden, så tror jeg bare jeg tar den. Uff, det er risky. Så jeg tar det her, så gir jeg opp det feltet på C4 for springeren. Ja, skal jeg også grine av den? Ah, ja, la det gå. Hvis han spiller G6, så tar jeg bare. Da kommer jeg til å få... Han tar tilbake med bonden, jeg tar med dronninger, da får jeg 3 bønder for løperen. I tillegg til at jeg får angrep på kongen, det burde være mer enn godt nok. Så gikk dit, ja. At vi fortsetter. Tenk bare å gå her, og hvis han tar den, så må jeg ta med springeren, for at jeg fortsatt skal ha dekning på løperen. Kan være at G6 er bedre etter butta, for da har jeg mistet sortfeltene min. Ja, han gjorde det. Er det godt nok likevel? Jeg håper det. Hvis han går dit, så taper han vel direkte, for da kommer sjakk her og truetårnet. Han måtte nok gå til F8 i sted for å overleve. Det ble veldig, veldig direkte. Jep. Fint. Fortsette. Urg. Jep. Du skulle nok gått til F8 heife i stedet for D8 der. Så er det fortsatt åpent. Da spiller jeg fortsatt da med F6, tror jeg. Så spiller du konge G8, og så hadde jeg prøvd å spille C4. Og tårn A3 for å få med tårn i angrepet. Så jeg er veldig usikker på stillingen, men materielt sett så ligger du jo greit an, men det spørs om kongen din overlever egentlig. Ok, Joakim er back og tar noen partier. Plutselig møter vi han kanskje. Spiller mot Krosta. Snakke over. Ja, ikke sant. Se der. Joakim baserka og tappte, så det ut som. Interessant. Jep. Det er god skalp for Krosta, må jeg si. Joakim er, som dere kanskje har sett, syk gode. Kjør data, maskinanalyse etter Bragal for fort for meg uansett det her. Ja, det er relativt kjappe partier dette her, men man trener faktisk en del sjakk på å spille lynsjakk. Få trent en del åpninger for eksempel, og få trent ganske godt et taktisk øye og intuisjon ikke minst. Ofte her så må man jo gjøre trekk
Selv om man ikke er helt sikker eller klart på en måte å regne ut hele variantene, men må bare akseptere må akseptere komplikasjonene på, basert på det man føler egentlig. En litt annen variant av Budapest Gambitten som jeg spilte i stad. Han spilte først springer F3 denne gangen. Hvis dere ser her, springer F3 først i stedet for løper F4. Men da spiller jeg løper C5, truer her på F2, som gjør at han må spille E3, og så blir den løperen innestengt. Så det er jeg egentlig fornøyd med. Tar jeg tilbake en bonden, er det materielt likt. Egentlig ganske godt fornøyd. Nå har jeg et lite triks, eller ja, om det kalles et triks, det er vel strengt tatt ikke det, men det jeg skal gjøre nå er å gå opp med tårnet her, og gå helt over til motsatt sida, og så bruke tårnet til å prøve å gjøre et matteangrep her på H2. Det kalles for et rook swing, rook lift. Svinge tårnet over til motsatt sida. Gir jeg opp en bonde her og tenker det går greit. Kanskje ikke gjør det. Jeg burde nok vært litt mer kritisk til det, trolig. Nå tror han B4, som ikke ser veldig godt ut for meg. Ok, så C6, tror den først. Går nok til F4, så er det et spørsmål om jeg kan spille G5, eller om det er for mye. Han gjorde jo det. Ja da, jeg kjører på. Fordi den der han hele tiden har trusselen på B4, så må jeg på en måte gjøre noe aktivt for å forhindre det. Ok, går til H5, det hadde jeg ikke tenkt på. Hvordan forhindrer jeg B4 nå da? Jeg kan spille D5 for å gi luft til løperen nedover den diagonalen. Jeg kan spille den, men da mister jeg, han har to på den, med løperen i bakhånd. Jeg kan spille G4, da henger den, men da går han fort bare tilbake igjen til F4. Prøv D5. Det er sikkert ikke godt, men det er sikkert greit nok. Den blir litt svag. Kan hele tiden velge om man vil slå den eller ikke. Jeg har tårnet jeg kan ta tilbake med, men føler jeg svekker meg litt. Ok, tilbake inn til hos TF8. Ok. La oss prøve dette. Kanskje jeg kan få til noe nedover den linjen her. Mulig. Han blokkerte den ganske effektivt. Godt trekk, tror jeg. Var det godt? Hvis jeg tar denne da. Uff, det burde jeg ikke gjort. Jo da, det går. Jeg tenkte han kan ta, jeg tar, og så har han dronning D4, som truer både tårnet og løperen samtidig. Heldigvis har jeg tårn E4, som samtidig som truer dronning og dekker. Nei, da er det matt der. Uff. Ok, da var jeg ikke så happy med dette likevel. Kan ikke bytte, for da faller den. Det ser litt ugreit ut.
tror jeg tar den, så nå dekker jeg i hvert fall her, men den står veldig på sidelinjen nå. Det er jeg ikke glad for å se. Overhovedet. Jeg tror ikke den gang jeg har tårnet som står og dekker. Er blind i dag. Vel, vel. Den tror jeg må ta. Hva tar du tilbake med? Tårn, ja. Ok. Kongestillingen min er ganske svag. Dessverre. Dessverre. For god trekk også. Jeg kan sikkert bare spille sånn tårn F5 eller et eller annet. Legge press på den. Så det er liksom trøbbel nedover de feltene her. For jeg svekket kongen min tidligere med G5. Skal vi se. Kommer ikke til å få dårlig tid også. As usual. Uff, dette her er dårlig. Grusomt, grusomt, grusomt. Jeg fant rett og slett ingen god trekk. Kan jeg vel bare ta her og ta her. Satsa på 10 her. Jeg kan få til et eller annet groms. Nå har jeg ganske dårlig tid. Dekke opp her. Kan spille den, men ingenting direkte. Ja, den er ikke dum. La oss prøve den da. Spiller fort. Right. Prøv å vinne på tid. Kynisk og godt. Det gikk ganske dårlig. Prøv å ta den og der ser du. Plutselig så kom det en liten feil, da jeg løper kjørt. Men der sto jeg egentlig til klisstab, så der var jeg fryktelig heldig. Men og jeg så sa jeg var fornøyd med åpningen. Det burde jeg antageligvis ikke vært, for der kom jeg ganske dårlig ut. Det var et interessant parti uansett. Bra spilt. Heise på videre, så skal jeg ta en kjapp pause etterpå. Nå leder jeg ganske komfortabelt da, så da kan jeg ta pause med god samvittighet. Litt mer enn 45 minutter igjen. 47 for å være helt precis. Noen som har en forespørsel på åpning som jeg skal spille, eller prøve å spille, så kan jeg prøve meg på det. G4 hørte jeg inne fra toalettet. Ok. Prøv med på G4. G4, E5. Løper G2. H3, bare dekker den. E3. Overdekker den litt. Det er en typisk dårlig åpning som man prøver å få til å funke. Det ser ikke sånn krisedårlig ut, forløpig i hvert fall.
Har litt felter her, kan kanskje spille på planen i sentrum om å bryte opp. Tror jeg spiller A3 først, bare for å forhindre at et eller annet skal komme inn på D3. For eksempel springeren. Ok, prøv med C4. Hvis han slår, så spiller jeg bare springer C3 og tror jeg tar på E4. Hvis han ikke slår, så når han gjør sånn, så er den fanget. Det er litt sånn klassisk triks for så vidt. Fanger løper, uansett om han går ned over den diagonalen, så blir han tatt, og springeren blokkerer for retretten. Noe som ofte, eller av og til i hvert fall forekommer i fransk som hvit. Jeg har gått på det et par ganger som kvid. I alle fall. Right. Da var det desperation mode activated. Skal vi se. Dekker der med dronningen i tillegg. Så hvis han slår, så kan jeg først ta på E6, og deretter på G4. Hvis han tar dit, så kan jeg ta den med løperen først, og dekke på E6. Nå leder jeg jo med brikka i tillegg, så da er planen min som vanlig å prøve å butte mest mulig. Så da bare bytter jeg den. Hvis jeg gjør det, så blir det litt liv i springeren. Tenker jeg gjør dette. Legger litt press på den og kongen samtidig. Og tilbake igjen, det er jeg fornøyd med. Ok, la oss slå den da. Dronning slår, ja. Egentlig bare lyst å få kongen min i sikkerhet med å rokere langt. Først løper D2 og så lang rokade. For å unngå noe mer trøbbel. Den springeren der bør også settes på E2 og G3 eller F4. Litt for å beskytte løperen blant annet. Som er litt utsatt akkurat nå. Ok. Jeg gjør dette. Han kan nå gå dit, truer den. Da må jeg til H1. Har han en sjakk på F3. Kan nå vurdere å slå den. Hvis han slår på H3, så tar jeg lang rokade. Hvis han sjakker der, så tar jeg springeren. Så hvis han tar med dronninger, så forhindrer han at jeg tar lang rokade. Det er irriterende. Men det henger en bonde her. Er den verdt å ta? Jeg føler jeg gir han mye aktivitet hvis jeg gjør det. For da kommer fort tårnet med i spill nedover i D-linja her. Så jeg skal heller bare prøve å få rokert. Sier, la oss putte dronninger. Han må nok ta den. Og så spiller dronning og ok, hvis du går dit så går jeg hit. Så rokade, og så kan jeg prøve å sette angrep i G-linja. Ok, han gjør sånn. Da er det greit. Ta bare lang rokade endelig. Få kongen i sikkerhet. Ta den. Har et fint felt på C3 til løperen. Kan også slå den her. Får med løperen først. Står truen ned på G7 og dominerer egentlig denne hesten. Uansett hvor den går, så dekker løperen det. I hvert fall hvis han vil gå fremover. Ok. Får jeg tårnet med nedover her. Kan
Han sier gå tårn hit eller g6. Greit. Bare spille den. Kan jeg sette springeren hit? Noen tilfeller så kan jeg sette en sjakk her. Det tror jeg gjør nå, bare for å si at jeg ønsker å bytte. Hvis han tar, så tar jeg bare tilbake med løperen. Så tar jeg tårnet. Og deretter... hit. Legger press på den. Han har den, vil jeg merke. På en måte låst nesten alle brikkene, men ingen sånn direkte gode trekk for min del. Jeg kan sette den hit, tenker at jeg skal gå for denne her. Dette burde være over. Jep. Ta en kjapp pause, straks tilbake. Don't go anywhere. Kjapp pause, we're back. Avsluttet med stil. Må prøve å få offre litt mer. Så nå blir det noe... Jeg skal prøve på noe H4-greier, tenker jeg. Eller H-bonde-push. Alright, let's do it. Dette er ikke regnet som bra. Så... Det er sånn de sier, don't try this at home. Greiene her er egentlig bare at jeg skal prøve å lage en svaghet i kongestillingen hans, og prøve å angripe etter hvert. Da spiller jeg sånn. Da skal jeg spille E5. Ja. Jeg synes egentlig det kom ganske greit ut her. Han spilte nok ikke det mest kritiske. Ut med springeren, få litt fart på brikkene. Skal vi se opp hit, tenker jeg. Om han har lyst til å bytte der, det er greit for meg. Ok. Kjør denne, tror jeg der og der samtidig. Den måtte nok slås, ja. Wow, Magnus faces. Im Rosen Magnus. Kanal kommer de der emotes fra. Kjør med en PogChamp tilbake igjen. Ok, tårn B1. Greit. Vil jeg bytte? Ja. Løperen der kunne ha blitt ganske god på C4. Tenk heller å spille noe sånn som dette her.
Spørsmålet kan slå med. Kanskje han tar med bonden. Jeg er usikker hva som er det beste. Om han får ta med bonden eller dronninger. Hvis han tar med dronninger, så blir det åpen linje nedover her. Den skal jeg prøve å utnytte kjapt i hvert fall. Kan han spille tårn D1 for å hindre tårn D8? Ja, det hindrer det egentlig ikke, men da kommer jeg ikke til å spille det, for det, da kan han bare slå, og så blir det byttet av begge dronningene og tårnet. Så hvis han gjør det, så tror jeg bare jeg rokerer, og så setter tårn på D8 etterpå, så jeg får kontrollen på D-linja. Alright. Da kan jeg bare gjøre sånn, så må han nesten gå tilbake igjen. Så ta kontroll på den D-linja som jeg snakket om. Tårn ligger seg jo best i åpne linjer. Så sett i åpne eller halvåpne linjer. Det er nesten alltid bra. Skal vi se... Ja, hva gjør jeg så? Hvis jeg rokerer, så har han kanskje noe sånn dronning G5-greier. Nei, det er ikke så farlig. Det er ikke så farlig. Springer her, får gang på siste utviklingen, virker fornuftig. Ok, B5. Så nå har jeg en plan på å prøve å harasse den springeren litt. Den har ganske få felter å gå til, kan ikke gå hit, ikke dit, ikke dit. Den er blokka. Så gjør jeg bare sånn, så må han vel nesten ned hit. Med mindre han går F5, ok. Hva gjør jeg med det da? Det er et ganske interessant trekk. Jeg kan slå den, så må han slå tilbake igjen. Kan jeg slå den med sjakk, så tar den etterpå. Får jeg åpne F-linja, men da får han lov å rokere. Jeg tror det er greit. Jeg hadde noe bedre, altså. Jeg burde sikkert bare spille springer C4. Det var antageligvis... Nei, springer C... løper C4. Antageligvis bedre. Bare setter den der og sier at du må flytte den, og så... spiller B3 med sjakk og tar på A2 eller C2 eller et eller annet. Ja, det var antageligvis mye bedre. Men... Det har blitt gjort, så nå får vi bare spille videre på det. Ok, så den der er ganske svag. Så hvis jeg gjør sånn for eksempel, så tvinger jeg dronninger til å flytte seg et sted der han fortsatt beskytter den. Det gjorde han ikke, så tar jeg bare, og dette skal være direkte vunnet. Tingen er at hvis han går hit for eksempel, så har jeg også... Ja, kan jeg åpne opp for tårnet og se sjakk med en gang. Good. Alright, back to tournament. Fortsatt i ledelse. Det er bra. Freed, det er på flamme. Godt jobba. Astralex og en gammel kjenning er kommet i gang med flamme her og to partier. Han har nettopp blitt med i turneringen. Oppi 23 spillere nå. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Alright. Ja, der møtte man også, ikke sant? Ok, E4. Dette her har jeg spilt mot han før. Hvis jeg bare gjør sånn, liker ikke helt dette oppsettet her. Det blir litt for... Det blir fort litt svagt, synes jeg. Kan for eksempel gjøre sånn, sånn. Føler jeg på en måte at jeg får veldig mye av sentrum her. Legger bare en A3 for å forhindre løper B4. Det var nok ikke dumt. Kan jeg gå hit? Ja, hva tar jeg med? Jeg tar med springeren.
hvis han spiller her eller her, så har jeg dama til A4, bare legge... Sette om en binding. Det gjør jeg vel uansett. Ja. C6, det var nok nødvendig. Lang kade. Let's go. Får jeg satt tårnet mitt direkte i D-linja, sånn at hvis han tar den, så kan jeg i hvert fall veldig sterkt vurdere å ta tilbake med D-bonden og få tårnet mitt i åpen linja. Det er også for gang på denne her løperen. Hvor er det den vil egentlig? Her antageligvis. Jeg har jo litt lyst til å stå og presse mot kongen. Da skal det D3. Kan jeg gå ned med dame til C2? For nå står den litt rart på A4. Skal spille litt spekulativt. Nå tror jeg å ta der. Direkte med sjakk, og så ta dronninga. Ok. Løper hit, eller G3 er alternativene. La oss spille G3 da. Tror her dekker den. Jeg har egentlig lyst til å prøve å spille H-bonden frem for å åpne opp for tårnet. Jeg har den løperen der, så kan trua nedover her på sikt i hvert fall. La oss gjøre dette. Nå tror jeg først å ta den, og så tenker jeg at jeg stiller løperen her. Sånn at han, hvis han spiller C5, så tror han ikke tårnet mitt. H4, ønsker bare å spille H5. Da spiller jeg bare H5. Nei, det var nok jeg lider å blemme. Jaja. Poenget er han kan ta. Jeg tar med dronninger, så spiller han C5. Dronninger dekker der, så da blir det... Blir tårnet mitt spidda, eller dronninger og tårnet blir spidda. Kan jeg ta her i stedet for? Nei, det tror jeg er nyttesløs. Så jeg må bare gi det tårnet. Og heller satsa på... Matt. Det kan gå. Vinner du. Akkurat nå står jeg litt dårlig her. Turneringen vinner jeg. Yeah. Så jeg har offret, jeg bukket vel strengt tatt en kvalitet, men jeg tror jeg kan spille sånn løper G5, F6 og så. Det ser ganske ut. Se der, ja. Kan jeg velge om jeg vil ta tårnet eller om jeg vil gå for matten. Så vanskelig å dekke matten, ja. Det ser veldig vanskelig ut. Fordi selv om han stiller seg her på D7, så har han ingen felter av D2 eller... Men hvis jeg går hit, så kan han spille dronning D3. Det er litt irriterende. Du har spilt dame H6, så han gjorde en slag på C4. Slag på C4, men det stopper kanskje der. Ja, la oss prøve det. Ja. Så nå skal jeg bare gå opp hit og prøve å sette matt på G7. Ganske direkte trussel i hvert fall. Jeg ser ingen direkte måte han kan forhindre det på. Nei, ja, han kan alltid offre dronninger, men ja, hvis han gjør sånn, så... Da blir det bare matt. Da blir det bare matt. Alright. Jeg hadde ett tab i dag, det er mot... I første parti mot Nilsen, eller så hadde det vært... Ja. Men alt var berserker litt vei, det er ikke... To partier har vi berserker. To partier, ja. Yes. Det ene her burde jeg nok... Tapp, tror jeg. Berserker du basert på rating, eller er det bare formen? Jeg berserker basert på rating. Ja. Ja. Hvis jeg tror at jeg har veldig, veldig gode sjanser til å vinne, så... Tar jeg en spekulativt berserk for ja. Å få litt ekstra poeng. Denne for eksempel. Denne for eksempel. Jeg kan prøve. Ok, kong gambit.
Håper dere ikke leier den enda. Vi spiller en Halloween Gambit, og den spilte jeg når jeg var på Dessna. Ah. Det er jo snart Halloween, så da kjørte jeg den. Så ble det godt. Full pott. Godt poeng. Jeg tror jeg stod ganske dårlig, men det var bare å pølse på med bønnen, så går det bra. Den er nok ikke god, for da får jeg bare spilt D4 med tempo. Ja. Får jeg tilbake bonden også. Jeg tror en god kong Gambit, ja. Yes, dette en veldig god kong Gambit. Da blokkerer jeg. Og så da. H3 er sikkert ikke feil. Bare dekker det feltet der for løperen. Then what? A3. Har jeg et felt her å stikke av til. Liksom lyst til å prøve å få til et eller annet på F7 typisk med... Ja, da er det offer du skulle få en siste gang. Ja. Nå har du ny sjanse. Ny sjanse. Bare dekker litt på C4 først, så hvis springeren går dit, så kan jeg ta to ganger. Greit. Jeg låser. Nå blir det ikke mye offer på F7-en da. Ja, ikke si det. Ikke si det. Det kan fort komme E5 her, og springer slår, og så kan jeg komme med D6. Det er sant. Ja, se her, C6. E5 nå. E5 nå. Ja. Det ser sunt ut. Tar jeg her. Den kan ikke slås, for løperen dekker. Slå denne. True på B2, men jeg truer tårnet hans, så det må han nesten ta hensyn til først. C3. Dekker indirekte på B2, eller blokkerer bare at han kan slå. Ja. Har ingen... direkte trusler. Jeg tror bare... Må du spine opp snart? Åja, jeg har berserker, jeg må... Jeg glemmer jo det, jeg. Jeg har ikke tid til dette. Nei. Dette har jeg ikke tid til. Det har du helt rett i. Ok. Opp med tempo. Løper han på ben, da han på C2 når han har vært på H7? Ja, for eksempel. Yes. Det er... Sånn at man ikke ser på det, så... Altid noe å vurdere, i hvert fall. Her, men jeg har den. Truer både hit og dit. Den, ja, springer F5. oi, så jeg gikk han rett i den. Rett i matten. Kan være vanskelig å få med seg løperen på B5, ja. Springer F5 her. Truer han å bytte damer også. Men. Kan være jeg hadde springet F3, litt usikker. Nei, springet D4 mener jeg. Interessant. Right, 22 minutter igjen. Fortsatt ubeseiret etter tap mot Nilsen. Cash 1981 var kommet seg opp på en win streak. Prøver jeg en annen gambit. Ja vel. Blir det ganske symmetrisk spiller. Greit for meg. Ikke berserker, så da kan jeg ta det litt mer med ro. Det gjør nok en liten feil, for da kan jeg kapa løpefara, da sier jeg ja takk til. Skal du et ost? Skal du et ost, ja? Nei. Behøver for å si noe, sier jeg. Du burde se på... Hva det heter? Med Jon Almås praktisk info.
Er den osten? Ja, det er hvordan man skal skjære ost. Du skjærer den på lange sider. Det fører til mye større ostesvinn enn det hvis du tar det på høy kant. På høy? Åja, oh, på den siden? Yes. Er det en ting? Ja. Det er en ting. Ja, det er jo helt vildt. Det fører til mye mindre svinn, for det er den siste skorpen blir mindre. Det er kanskje litt sent å begynne med det nå. Til de som lurer, så kjører han sunden og skjærer osten på denne måten her. Veldig svagt. Det har jeg aldri hørt om. Smør det på knekkebrød på den siden her på høykant. Ja, ja, alt. Ja, alt. Fordi du får også perfekte skiver som passer både til sånn i størrelse. Ja, hvordan fant de ut det? Har jeg regnet på det? Ja, det ble jeg regnet på. Ja. Selvfølgelig. Ja. Skal vi se. Det er ikke ting jeg regnet på, men folk bare regner på alt. Ta denne her. Og så tror jeg å ta på H4. Vinningen bonde. Har fortsatt løperparet. Tenker bare bøtter dronninger med dame G5 hvis jeg får lov til det. Det fikk jeg. Har jeg noen bedre? Får vi tårnet? Ja. La oss spille F5 heller. Prøve å få med tårnet i et slags angreb. Igjen en liten sånn rooklift, som det populært kalles. Det ser veldig bra ut. Han har ressursen springer G3, vel å merke, sånn type dronning G2, men er også den. F-bonden kan heller ikke flytte seg, for det tårnet henger på E1. Så springer han for en gang. Ja, men samtidig så løper han ganske god. Ja. Ja. Kan ikke slå. Er det bra da? Dame har ikke så mange felter heller. Ok, vi prøver oss. Så poenget er at hvis han tar det her, så spiller jeg den med sjakk. Må vel bare spille den der likevel. Det var nok trolig ikke det beste av dette her, men la gå. Han sliter litt med å finne gode trekk, kanskje flytte kongen, ja. Til H2 for eksempel. Tror han litt tar her. Du mistet litt av angrepet nå, ja. Ja. Hvis du hadde noe... Ok, ny plan. Må få med alle brikkene, så jeg tenker jeg kan sette tårnet på E8, og så kanskje løper G5. Tårn E4 kanskje bare. Nesten fanget. Ja, det er en god idé. Da kan du kanskje bare gi... Ok. Så jeg må fortsatt dekke den. Dronningen min er trua, så jeg kan gå til E7 eller G5. Blokke tårn uansett. Jeg går til E7, jeg har ikke lyst til å bytte dame akkurat nå. Fordi jeg har litt angrep gående, han slider litt med å få med disse to brikkene her. Nå kan jeg spille løper E4 og begynne å trua ting med tårn G2. Da må han sikkert tilbake igjen til G3, men da tenker jeg tårn F8. Ok, så jeg kjører på med den. Kanskje tårn G1. Jeg tror jeg bare spiller sånn likevel. Så er det greit. Du må gjerne bare ta tilbake den bonden, og så kan jeg spille trua springeren og spille G5 og F4 for eksempel. F3.
ikke tenkt på. Men er det farlig? Kan man bare gå hit? Nå begynner jeg å spille raskere. Noen gang. Tidsproblemer. Det er same old story. Du må si shoutout til Lasse Løvik som fyller år i dag også. Ja, ja, shoutout til han. Yes. Tror han ser på. Og Daniel Eikås. Følger det han også? Jep, jep. De bor på samme. Samme dag. Daniel Eikås er medlem av. Jep. Nå er damen nesten fanget her. Ja, nå er det close. Nå begynner begge å få litt lite tid. Tror jeg den da? Nesten. Jeg tror jeg ikke for han kunne ta med springeren her. Ja vel. Prøv å dekke opp litt her. Fanger den opp. G5, da må jeg fange. Det er en endelig fange. Nei, jeg kan gå til B8. Han har hatt fett med seg. Ja, da var jeg. Ja, ja. Da spiller litt roligt. Ingen grunn til å få panikk enda. Ok, han fikk panikk. Oi, oi. Hvis du hadde gått til F2 i stedet, hva sa du om matten? Det stemmer. Men trenger ikke damer da. Nei, trenger ikke damer da, men ja, begge deler vant jo ganske vant, ja. Ganske behagelig. Selv om det er klart, hadde de bare gått til F2 der, så måtte kongen til G1, så var det vel helt forsert matt. Kunne jeg, altså, worst case kan jeg bare ta på H3 med dronninger, og så deretter spille dame G2. Men jeg hadde vel kanskje noe igjen mer konkret. Kan du da begge løperne, og så pleier det bare å bli matt, så trenger du som ikke rekner på den. Ja, løperne står liksom og peker inn mot kongen veldig, veldig tydelig der, så da er det fort over. Åja, har Johan Sebastian joinet nå, eller? Står under Top Games der. Skal vi se, her er han. Ja, han tok sitt første parti nå. Han Sebastian tok turen innom. Selvfølgelig alltid hyggelig. Selv om han har 2-6 i rating her, så rekker han ikke ta igjen. Nei, selv om han har 2-6, så skal det mye til å slå 55 poenger på 13 minutter. Spesielt når det er lynsjakk. Hadde det vært bullet? Nei, jeg hadde vel ikke gått i bullet heller, men det er ja, måtte vært ultra-bullet i så fall. Ja. Hadde han nok hatt litt bedre sjanse, men ja. Likevel. Alright. Skal vi ta en berserk? Nei, jeg tør ikke. Er det rating du er redd for? Er det poeng? Ja. Du fikk kommentar fra Johan Sebastian at det kun deg og dine berserk-skills som kunne klart og tatt igjen på den tida. Det stemmer nok det. Ikke 10 berserker nå. Jeg vet ikke om jeg kan spille sånn til dette her, men jeg prøver meg. Ok. Skal jeg gjøre sånn da? Du får ta et slag med Johan Sebastian litt i turneringen da. Ja, jeg kan jo prøve. Hvis han tør. Hvis han tør, eller merker. Virker sånn inne i chatten her og følger med i hvert fall, så og gjør litt sånn en kyllinglyd der. Champions League starter 21-0, ja. Ja, det er sant, ja. Ja, den hadde jeg ikke forutsett, dessverre. Wijnaldum mot Red Bull.
Red Bull, hvem er Red Bull da? Det er jo laget han Haaland, Braut Haaland. Ja, riktig. Jeg vet ikke hva det gjelder, så jeg vet bare det heter Red Bull et eller annet. Ja, stemmer det, tysk laget ikke. Hva gjør jeg her da? Kjøper han ut, E6 kan jeg vurdere han, altså den kommer fort med den. Red Bull Salzburg. Men ikke forveksles med Strasbourg, for det er noe annet. Ja, Strasbourg. Okay. Jeg liker det da, byen her. Eller jeg vet ikke i sånn utseende, men i navnet. Navnekonvensjoner. Ja. Ok, la oss ta en sjakk her. Prøve å plukke opp den bonden her. Hvis han går B4, så har jeg springerslår. Nå heter det kanskje ikke Strasbourg Red Bull Strasbourg da, så da... Strasbourg Red Bull, Bull Salzburg, mener du? Ja. Nei. Det gjør vi ikke. Nei. Nå skal du... Lille versus Chelsea. Hvem er Lille? Lillesand? Nei. Det er nok Lillesand, ja. Lillesand, ja. Veldig godt, godt herrelag, skjønner du? Ja, E5. Åpne opp for løperen. Prøve å holde på sentrum her. Uttale Lill. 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 Lill er jo sånn... Det er også sånn rappet av. Lil Salzburg. Ja, ja. Er det en gaffel? Young Salzburg, ja. Ja, det tror du det er en gaffel? Ikke ta med den. Da er det ikke gaffel lenger. Det er sant. Hit. Var nok det E2. Slag, slag. Løper G4. Da er jeg inne i byttemodus igjen. Materiell opp. Bytt. Hovedregelen. Kanskje jeg skal spille D5. Jeg tror ikke det hjelper. Jeg bare tar med den. Den var ikke dum. Den var ikke dum. Den var overhovedet ikke dum. Æsj, jeg burde nok gå til E7 for å forhindre den, ja. Den kom seg unna. Han gjorde det. Det var litt irriterende. Skjer det noe hos dere på mandag? Mandag? Det er bullet-turnering i alle fall. Skal til Oslo. Skal til Oslo, ja. Ja, ja, du må jo gjerne streame en bullet-turnering hvis du er gira på det, Johan. Bare stikk innom her. Johan, sier Johan, bare du heter Johan her. Ja. Men du pleier å bruke begge navn, og Johan Sebastian, right? Joseb, tror jeg han. Joseb. Yes, boys. Ja, men da stikker du innom, så får du joine stream. Kan du streame? Yes. Yes. Yes er greit. Eller, ja, yes. Yes, ja. Yes, det, ja. Yes, boys, yes, kanskje. Boys, kanskje. Ja. Hvilken kanal er det, Lille mot, mot Chelsea går på da? Må jeg nesten vurdere og se det selv. Må streames, ja. Ja vel. Ok da. Ok. Chelsea mot Losk. Ja. Losk heter det. Losk? Men det er ikke deg. Skal ikke jeg skal se Lille, nei, han der... Red Bull mot Wijnaldum. Red Bull mot Wijnaldum, ja. Ja. Har du, fantasy på, på Champions League? Nei, det har jeg faktisk ikke. Bare Premier League? Nei, jeg har ikke. Det er bare Premier League, ja. Ja. Jeg vet ikke om det finnes på... Lille Osk, eller Losk, ja. Ja da. Ja da, da tar jeg pinglebøttene her. Ligger såpass mye brikker over at det er greit. Bytte. Hva er det som skjer i Oslo på mandag da? Yes. Lille Osk. Lille Osker. Kristoffer. Nå faller korthuset sammen her. Jep. Ja, ja da. Isle of Man også på tirsdag. Da
Der var det visst litt balubene for tiden. Ja vel. Det var noe sånn flom eller noe i den døren. Her tror han faktisk matt. Det er han. Det er jo ganske fascinerende. Bytte den bare. Play Magnus, ja. Isle of Man, ja. Hva var greia med Isle of Man, sa du? Nei, det er jo den turneringen der. Men så var det noe flomme eller noe i denne. På Twitter. Ai, ai, ai. Blunderbok. Blunderbok, ja. Long time no play. Den er vel kanskje over Nilsen i den. Ok, la oss prøve en sentrumsgambit da. Se der. Han bare kopierte meg. Vanligvis så skal man egentlig ta, og så er det C3. Du kjører den. Og så spiller man D5. Er det det som er den danske gambiten? Ja, jeg lurer om det ikke alle så sentrumsgambit. Ja. Dansk, jeg lurer om det er sånn du offrer mer egentlig. Slag, C3, slag, og så spiller man løper C4, og så slag, og så slår man med løperen. Et eller annet. Den er fancy. Ok, jeg har vunnet en bonde. Godt nok for meg. Korrekt. Korrekt, ja. Det er godt å vite at jeg også ikke bare tar feil. Ja, hvordan skal jeg sette meg opp her? Vil jeg ha F4 først? Trolig ikke. Sånn vil jeg gjøre. Legger press på den. Hvis jeg får slått inn her og han får en dobbeltbonde, så er jeg fornøyd. Det tillot han ikke. Sikkert greit å gå her, bare for å dekke den. Vi tar kortokade, siden han gikk langt først. Nå skal jeg skive et løperpar enn så lenge. Så hvis han spiller B5, så går jeg til B3. Da kan vi bytte litt tårn, eller prøve å ta kontroll over D-linja. G5 peiser på her. Det er sikkert smart. Hvis du fortsetter å beskytte litt. Ok, da er det dobbelt vunnet. Så får vi se om Blunderbok lever opp til navnet sitt i dag. Kan jeg legge inn en sjakk her også først? Ja, den var jo fancy. Så spørsmålet, skal jeg ta den? Vil jeg jo akkurat det samme, en igjen, for han får tatt på FN. Ja, det gjør han, men jeg får bytte av et tårn. Ja. Jeg tar den, jeg. Nei, jeg burde nok tatt, fordi da får jeg bytte av det siste tårnet i tillegg. For nå er jeg to bønner over. Det skal være godt nok. Legger litt press på den. Så jeg har lyst til å bytte enda mer, hvis jeg får lov. Den var ikke dum. Den var ikke dum. Hvis jeg spiller F3, så har han kanskje ting med løper C5. Ja, det er Liverpool mot Red Bull. Ja, det er nødt til det. Vi kan jo se at vi ikke har lyst til å få noe annet løper nå. Ja, likevel. Hvor kan vi sette den? Hvis den, så går jeg ned til E2. Altså, hvis han går der, så kan jeg slå den også, men han tar den, og så plutselig står jeg med en ganske stygg trippelbonde. Det er ikke så interessant. Så jeg bare overgraderer den litt, så jeg slipper noen problemer nedover linjen her. Han truer for så vidt egentlig å ta på C2 også der, siden jeg ikke kan ta tilbake med hesten, for den er bonden til kongen. Ok, G4. B4. Jeg kan sette kongen min på E3, så er han greit nok. Det er biceps-chess på langt, har du lagt det an, ja? Ja, tydeligvis. Prøv å få han til å melde seg inn, for å se om han har gjort det. Hvem er det? Det er han, svensken Arjen. Ja, riktig. Kollega deg på jobben. Ja. Ikke Arjantari, men svensken. Svensken, ja.
Det var jo noen svenske i chatten her i sted, mente jeg. Ja, det var jeg. Mente du var fra Sverige, og du er jo nesten det. Du har en sånn slags Malmø-dialekt. Ja, mine foreldre reiste i sin tid på ferie i Sverige. Og da var det noen grensevakter som, eller et eller annet sånn 12 eller noe, så absolutt påstod at de måtte være svenske. Det var det. Ja. De kom ikke ut av landet for det. Nei. Jeg vet vel om det er noe svensk i dialekten min, det kan være det. Mm. Nå burde du være det på din også. Ja, det burde jo det. Kanskje det er noe veldig sånn spesifikt for Olgård. Ja. Olgård-svensk, så de kaller det. Ja da, peiser på en bønn her. Kongen må med. Bare dekke opp her. Står egentlig ganske trygt bak disse bønnene her. Kan bli med og hjelpe. Skal vi se, bonden eller springeren? Det er jo fristende å ta med bonden, for det, da får jeg en samlet bondeformasjon, men samtidig så blir den litt støkk. Så jeg tror jeg bare tar med springeren, eller? Bytte et par med tårn. Ikke dumt når man leder. Ja. Alright! Veldig bra! Turneringen er over, klokka er 9. JS skal gå og se på Champions League. Det er det sikkert andre som skal også. Jeg lurer på om vi må titte litt, jeg også, faktisk. Tror det rigges opp Red Bull mot Liverpool her? Ja, veldig bra, veldig bra. Alright, takk for alle som deltok. Hvorfor kan jeg ikke... Aha, se her, ja. GG. Og kvinner. Force a draw. Lemasius, ja, god dag. I can't speak in Norwegian, though. Ja, yeah, fair enough. Ok, alle sammen, takk for dag. And if you're English, you can visit our webpages on offerspill.com and sign up also on... Innmelding. Innmelding.offerspill.com. Yeah, we have that page in English as well. Yeah. So if your web browser is set to English, you can... if it's not set to Norwegian, it will be in English. Yeah, that's right. So you could visit our page and go here. And it's quite cheap to become a member of our club. It's... €14 approximately. Yeah. For the rest of the year. Og for dere norske, så må dere jo bare ta turen innom her, og for all del også gå på Facebook og følg oss der. Her ser dere jo også tweetene som jeg legger ut. Der er det faktisk en tweet av meg at jeg streamer i dag, og dere ser ukens arrangement her. Da sier jeg takk for i dag, så tror jeg det blir en ny stream igjen på søndag med min undervisning. Temaet vil bli... blir annonsert litt i forkant på sosiale medier i alle fall. Så ha en fin kveld. Yes.